Robert Johansson og Johan André Forfang sørget for to nordmenn på topp 80 i Oberstdorf. Rui Kobayashi tok sin 10. verdenscupseier for sesongen. Johansson hadde en svært bra dag i tyske Oberstdorf. Hopp på 211,5 og 229 meter sikret lillehamringen en sterk femplass i et jevnt verdenscuprenn. Verdenscupleder Kobayashi tok en ny verdenscupseier etter sterke hopp på 224 og 234 meter. Det var halvpoenget foran hjemmehåpet Markus Eisenbichler. Tyskeren utfordret Daniel André Tannes bakkerekord på 238,5 meter, med landet meteren bak i finaleomgangen. Johansson hadde 7,3 poeng opp til Stefan Kraft på tredjeplass og 12,6 poeng opp til rennvinner Kobayashi. Johan André Forfang hoppet lengst av de norske med et hopp på 230,5 meter i finaleomgangen. Det var 26 meter lenger enn første hoppet og sendte Tromsø hoppen i en suveren, midlertidig ledelse, men første hoppet gjorde at 23-åringen endte til slutt på 8. plass. Daniel André Tande klarte ikke å utfordre egen bakkerekord lørdag. Den regjerende VM-vinneren i skiflyging hoppet 206 og 214 meter, noe som holdt til en samlet poengsum på 394,3 poeng og 14. plass. Halvor Egner Granerud fulgte på plassen bak Tande. Asker-gutten landet på 198 meter i tunge forhold og gikk inn i finaleomgangen som dårligste nordmann med en 22. plass, men slo tilbake med et hopp på 220 meter i finaleomgangen. Andrea Stjernen ble dårligste nordmann med hopp på 204,5 og 201,5 meter. Trønderen måtte dermed ta til takke med en 23. plass.